Hei, lar du sykdom definere den du er? Er det din diagnose som forteller hvem du er, hvem personligheten din er? Jeg er Heidi, og jeg er sykepleier, og jeg snakker om livet, universet og alt mulig. Jeg snakker mest om hvordan vi kan få det bedre, hvordan tankene våre kan være med på å hjelpe oss til å få et bedre liv, en bedre hverdag. Jeg er opptatt av det, fordi jeg har vært syk selv i veldig mange år. Og til slutt, når jeg hadde vært syk i ganske mange år, så definerte sykdommen meg. Da var jeg sykdommen min. Jeg kunne like gjerne presentert meg med, liksom, hei, jeg er fibromyalgi. Fordi samme hva jeg gjorde, og samme hvem jeg snakket med, og sånt, så var det liksom sykdommen som definerte meg. Og det er så farlig å komme dit. Så hvis du har en kronisk lidelse, lar du det definere deg? Lar du det definere hvem du er? Blir du sykdommen din? Eller klarer du å se at du har deg selv, at din personlighet og deg er deg uansett hva du har å slite med? Dette er litt viktig å tenke på, fordi at det er veldig lett å la det som er tungt for oss, da, det vi plages med, det vi sliter med, og la det bli hovedfokus i livet vårt, det er veldig fort gjort. Fordi det tar fokus. Det tar fokus å være syk, det tar tid, det tar krefter. Det kan gjøre at man ikke får gjort de tingene man har lyst til i livet. Jeg hadde fibromyalgi i veldig mange år. Og det gjorde at det var mange ting jeg ikke fikk til, var mange ting jeg måtte si nei til. Jeg torde ikke å gjøre meg nye avtaler. Og til slutt så definerte jeg egentlig hele livet mitt. Og det var ikke før jeg klarte å slutte å la det definere meg at jeg klarte å få det bedre. Hvis du skjønner. Altså vi må på en måte, vi lever bare her og nå. Og en kronisk diagnose, den skal vi slite med resten av livet. Den har vi med oss. Og hvis du da på en måte definerer deg som lidelsen din, hvis at hver dag handler om det du ikke kan gjøre fordi du er syk, eller det du er lei deg for fordi du er syk, hvis hele tiden det meste handler om begrensningene du har, da har du kanskje definert sykdommen din som en del av deg. Og det er så det er så belastende da, å gjøre det, fordi at det gjør egentlig alt verre. Hvis man kan klare å se på sin lidelse eller sykdom som noe som gjør at du betrakter livet annerledes, det gjør at du kanskje får en annen kunnskap, en dypere kunnskap om ting. Kanskje kan det gi deg noe faktisk, som det har gitt meg. I dag så hjelper jeg andre med fibromyalgi til at de skal få et bedre liv. Jeg hjelper folk til å finne mening i livet sitt. Jeg hjelper folk til å komme seg ut. Så sånn sett så har min diagnose, som var veldig tung og vanskelig for meg å leve med i mange år, nå gitt meg mening i livet. Det har gitt meg det er meningen med livet mitt, da, er at jeg skal hjelpe andre. Og jeg sier at vi alle sammen kan gjøre det, men vi kan alle sammen kanskje få en større innsikt. Fordi vi har et eller annet vi sliter med som andre ikke har å slite med. Sånn at jeg tenker at det vi har med oss av ballast, uansett om det er sykdom eller om det er andre begrensninger, det kan gi oss en innsikt som gjør at vi kan få hjelp, kan få muligheten til å hjelpe andre, kan få muligheten til å bidra i livet til andre på en positiv måte. Men da må vi bruke det som en innsikt, og ikke bruke det som en unnskyldning for alt vi ikke har lyst til å gjøre. Og ikke bruke, og nå vet jeg at jeg kan tenke at jeg tråkker noen på tær nå, men jeg vet det, for jeg har vært der selv, og jeg brukte det som en unnskyldning. Selvfølgelig var jeg også redd. Jeg var redd for å bli sykere, og redd for å få dårligere helse og smerter og alt det der, men det var også veldig lett å på en måte identifisere seg som det da. Og det er veldig farlig, for da blir vi sykdommen vår. Og sykdommen din er kanskje noe du ønsker å bli kvitt. Og da er det kanskje lurt å ikke bli det. Altså på en måte diagnostisere deg selv som noe annet da, eller ikke diagnostisere, men se på deg selv som den du er, personligheten din. Hvem er du?
Du ikke sykdommen din. Sykdommen din noe du har i tillegg. Du så mye mer, ikke sant? Du så mye mer enn det som du sliter med hver dag. Du så mye mer enn de tunge tankene. Du så mye mer enn de smertene du har. Du du, og du noe helt, helt unikt og ekte. Og det du har av ting i tillegg å dra på, prøv å se om du kan få det til å bli en ressurs for deg. Noe som du kan bruke til noen ting. Du kan kanskje bruke det i livet ditt. Bruke det til å hjelpe noen andre. Bruke det til å bidra for noen andre. For du helt unik uansett. Uansett hvilke begrensninger du må leve med. Så det bare du som du. Og hvis du klarer å se det, og ikke bruke det som en unnskyldning, eller bruke det som... Altså hvis du klarer å ikke identifisere deg med det, men identifisere deg som deg, og det du har å dra med deg av sykdom eller diagnoser, det noe ved siden av det. Vær litt mer sånn her og nå. Da blir også livet litt lettere. Jeg vet det høres litt vanskelig ut, men det handler om å bli fokus på hvem du egentlig er. Hvem er du? Og sykdommen din, eller det du har å dra på, det jo ikke deg. Tenk litt på det. Fokuser litt på det innimellom, sånn at du får liksom rydda litt plass mellom deg og diagnosen din. Jeg snakker stort sett live hver dag, cirka klokka 10:30. Du må gjerne skrive under hvis du ser på live, det synes jeg kjempekoselig. Alt blir liggende i opptak på YouTube. Ser du det i opptak, så skriv gjerne det også. Har du noen tanker om det jeg har sagt, at du uenig med meg, så skriv gjerne det også. Hvis du vil sende meg en melding direkte, så må du gjerne gjøre det også. Jeg er veldig åpen for tilbakemeldinger. Og det er bare hyggelig. Tusen takk for at du så på. Jeg prater igjen en annen dag. Ha en strålende dag ved siden av den diagnosen du har. Ikke la den prege dagen din. La deg prege dagen din. Ha det!